Da vet du, da skal det noe mål her. Da skal vi være på lufta, da skal vi være på banen, da skal vi være back on track. Rett og slett. Der vet du, da er vi tilbake. Nydelig! Så slipper dere å vente i 2 minutter før at jeg kan si noe. Lukas spør hva som skjedde. Det som skjedde var at jeg hadde på alt for lang tidsforsinkelse. Som sier at hvis jeg sa én ting, så må dere vente i 2 minutter før dere hører det. Så at det er veldig lang tidsforsinkelse. Det var i forbindelse med siste gang jeg lærte skjema. Men, da er vi tilbake. Fantastisk, utrolig, utrolig hyggelig å se alle sammen. Så dere ser titan. Vi skal også kjøre på med en Stormen livestream i dag. Kjøre på med en time eller to. Eskil, hvis du fortsetter å spamme i chatten, så kommer du til å se på langsommodus. Og det tror jeg ingen ønsker. Vær still opp for dere i chatten, folkens. Vær still. Jeg gidder ikke helt på å gå og helt på å banne folk som ikke oppfører seg, som vet hva som er lov og hva som ikke er lov. Så yes, da kjører vi på egentlig. Det er fantastisk å ha alle sammen her. Kjør bare på å hoppe rett ut på stemmeserveren. Så er det ikke tatt eller. Det er ikke nydelig. Ganske sånn ny i gamet egentlig på livestreaming, kan jeg ta og si. Det er ekstremt lenge siden sist. Hvis det er sånn at for eksempel hvis lyden er for høy, hvis stemmen er for høy, et eller annet, ta og si fra, vær snill. Ta og så si fra med en eneste gang. Så skal jeg fikse det fort som året mulig. Og så som alltid selvfølgelig, jeg ser på chatten og hører på dere, eller ser på hva dere skriver. Så, vi er her, vi egentlig sluttet siste gang. Det som skjedde her nå, ikke sant? Skal vi se. Det som jeg bør gjøre er egentlig da, så legge meg og søv. Nå blir det også regn nå. Det er jo ikke noe rakkesforskning, det begynner å regne her, vet du. Ikke i det hele tatt. Så skal du bare ta og kjøre på med en gang. Det som er greia da, det er når jeg lager seg mest da, ikke sant? Så hadde jeg den på 1 minutt i tidsforskningse. Som vil si at det tar veldig lang tid. Men så jeg noe helt crazy, et galskap uten like. Og det... Har de spawnet? Ok, de tåler sikkert ikke sollys, det er så mye, ja. Jo, der har vi en, det var dere gærne greiene her. Sjekk her, folkens, dere her, vet du. Dere her er helt syk, altså, røstene i flettene her, jeg var helt crazy. Altså, sjekk her bare her. Hvor er han? Hvert er han? Altså, nå er det jo fight her. Altså, ok. Der var du, nydelig. Altså, hvor fett har ikke vært, folkens? Hvor fett har det vært hvis du... Nei! Altså, det var akkurat det jeg ville ha. Altså, det eneste jeg ville ha, liksom, det var den hesten her. Hvor fett har det vært med en skeletthest? Selvfølgelig så klarte jeg å treffe hesten, da. Har vi en til? Vi har en til. Ikke bare en, men vi har to. Skal vi se? Kan man bli med? Nei, stormundsserveren er enda ikke åpen. Planen er å få ferdigkodene før jul. Egentlig. Så det håper jeg virkelig skjer, for det har tatt veldig lang tid, det vet jeg, det har tatt flere måneder, men det er rett og slett for at jeg ønsker det aller beste for alle dere som er her, chatten nå. Jeg ønsker det aller beste for dere, at dere skal ha en bra server å spille på. Altså, det er ikke noe vanskeligere enn det. Skal vi se, så er jeg jo ganske ny i dette gamet her da, som sagt igjen på livestreaming. Stemmen er lav, gamet er høy. Takk for å si fra. Altså, uten dere så har jeg ikke klart meg i det hele tatt. Da er det veien da. Skal vi se, støy, kompressor, støy, terskel. Det er vanskelig altså, når det er på norsk det her. Utvider, forsterker. Så gudene vet altså. Hva er gain på norsk liksom? Kompressor, lyd, det... Aner ikke. Jeg aner ikke, folkens, hva det er på norsk. Som han sa i sted, vær så snill, ikke ta og spamme i chatten, folkens. Dere vet at det ikke er lov. Hvis dere spammer, så blir dere bare utvist eller timeout uansett. Så det er liksom, dere vinner ikke noe på det hele tatt. Det er det som skjer at dere må satt på langsom mode. Det orker ikke jeg. Jeg vil chatte med dere, folkens. Jeg vil at dere skal være engasjert. Jeg vil at dere skal være i chatten her. Og kose dere, ikke minst. Så vær så snill, ikke ødelegg for alle sammen. Sånn, vet du. Der, endelig. Da fikk jeg meg fått en hest også. Oi, på hver hjemme. Skal vi se, kompis. Vet du, har han saddelen? Det har jeg ikke, men jeg har en lead da. Altså, det har jo vært dritkult å ta med deg hjem. Altså, hva er det egentlig som må skje, folkens? Hva er det egentlig som må skje når det blir skeletten horse, sånn som dette her? Hva skjer egentlig da? Er det at en vanlig hest blir truffet av lynene? Er det sånn det oppstår? Når serveren åpner, må jeg være med den da? Nei, selvfølgelig ikke, Tokasot. Det er et veldig bra spørsmål, så tusen takk for at du stiller det. Det er et veldig, veldig godt spørsmål.
Ikke i det hele tatt. Men det er fullt mulig at det blir åpnet en verden kun for Storm-medlemmer. Men selvfølgelig, alle sammen skal få lov til å spille på serveren. Selvfølgelig. Kom da, Stormen! Kom, Storm! Storm! Kom da, kompis! Kom da! Vi skal på eventyr, vi skal tilbake. Vi skal tilbake, for vi er på den plassen hvor vi forrige gang var. Skal se, sånn, der, nydelig. Kom da! Kom da, Storm! Du kan ikke hjelpe å kødde nå, altså. Nå må du ta en turen hit nå. Halla, Skipping! Halla! Takk for det, Marit. Skal vi se? Ja, Storm, du må opp i båten. Kom igjen da. Opp i båten med deg. Opp i båten med deg. Der da, nydelig. Altså, vet du, når Storm faktisk for en gang skyld hører etter, så er det her magisk, ass. Men hva er det skeletten Horsen driver med nå, vet du ikke, ja? Han egentlig drukne? Altså, det er jo bare et skjellet, liksom. Jeg regner med at han ikke kan drukne, folkens. Jeg regner med at han ikke kan drukne. Jeg krysser fingeren for at han ikke drukne, helt tatt, i hvert fall. Royale Fish, vær så snill, ikke spam, du vet at det ikke er lov. Det som kommer til å skje er at det kommer bare til å se på langsjemodus, og da ødelegger du for alle sammen. Du kan ri inn uten sal. Ok, ja, men det er jo sagt hvit. Hallo Delphi, halla, skjer, jeg har med en skeletten horse på vei tilbake. Det må vi få tilbake på hodet, ja. Du må drepe hesten, jeg kommer til å drepe deg snart. Ja, det tror jeg ikke, ja. Det tror jeg ikke i det hele tatt. Jeg vet spørre om jeg liker Marvel, og det gjør jeg. Digge Marvel. Marvel er superfett. Nei. Hvis du følger med på serien, Lukas, så døde ikke Storm. Hvis du bare følger med på den episoden som kom etterpå, så døde den ikke. Skal vi se her nå. Jeg husker ikke hvor langt unna jeg er med hele Delphi hjemme, da. Ha Delphi. Ha da. Delphi er med overalt, den, uansett på hvor jeg begir meg ute i vannet, så er jeg med uansett. Jeg klarer å finne meg uansett på hva det er. Jakob sier at den kom etter på å glippe noe. Nei, ikke deltatt. Det eneste kanskje du har glippet av at vi tok med en skeletten horse, som dessverre ikke er med oss lenger. Han døver han. Garantert. Delphi, du må hjelpe meg å finne skeletten horsen. Hjelp meg. Skal vi se, der er den. Nei, jeg kunne ikke, jeg tok livet av han. Jeg tok livet av Skeletten Horsen. Jo, ikke da. Jo, garantert jeg tok livet av han. Å, herregud, jeg tok livet av Skeletten Horsen. Det var jo så fett å ha med, da. Hæ? Det var jo så kult å ha med den der. Men så selvfølgelig så må jeg være så klønnet til å faktisk ta livet av han nå. Hva kan man drukne et kjellet, liksom? Hva kan man i alle dager gå an til å drukne et kjellet, folkens? Jeg skjønner ikke. Jeg skjønner ikke. Ja, ja. Det går helt fint. Det går helt fint. Nei, den er på botten, er noen som sier. Ok, jeg prøver. Storm, bli der. Bli der. Da er det jo veien her, da. Eventuelt, liksom. Veldig godt innom, Aksel. Veldig, veldig hyggelig. Serveren er ikke åpen for alle sammen. Det stemmer. Det vil den. Forhåpentligvis veldig, veldig snart. Skal vi se, det skjer ganske dårlig, ass. Det skjer ganske så dårlig. Jeg tror ikke at hesten er lenger. Sorry. Jeg tror vi dessverre drukner han. Det ser ut som det i hvert fall. Det ser ut som vi drukner en skjeletthest. Hvordan det gir mening det er de, ja. Jeg aner ikke. Jonathan spør om hvor lenge streamen vil være. Den kommer til å være cirka en time eller to. Vi får se egentlig, vi får se. Spørs om hvor mange som er gira å være her, egentlig. Vi får se. Alt er hyggelig å lære streamen. Det er det. Så kan jeg gå på der. Sånn, i stedet for. Nydelig. Da vet du. Men, som sagt, Delphi har ikke mulighet til å vise meg hvor det ble av her. Skal jeg følge etter meg, kanskje? Kanskje du vet hvor det er? Hei! Fett, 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 fett. Nydelig. Kom igjen da. Der, da. Konge. Fett å svømme litt den fortere, også. Hva er dere for noe? Delphi, bli med meg. Delphi, kom da. Bli med meg nå. Kanskje ikke hører jeg for noe. Det er enkelte folk som skriver her at den ikke drukna, men altså, han forsvant jo. Skal vi se. Hei, Delphi. Skal vi se, jeg skal bare gå her, tønt, og så skal jeg ta oss og gjøre det her. Har vi kiste under her, eller? Hadde vi kiste under her? Hva skjer? Der, ja. Bare skuffelse. Det er gullrøtter, da. Hei, Delphi. Den måtte jeg. Rekker den, eller? Oi, sorry, Delphi, det var ikke meningen å slå. Det var ikke meningen.
Hey, Butcher's Map, det er jo ikke verst i det hele tatt. Det er jo ikke verst i det hele tatt. Da kan vi dra på oppdagelsesferd. Det kan vi ta oss til. Men bare legge gjemsel, ja, det tror jeg også. Jeg tror jeg også, altså. Kan du spille Fortnite eller Among Us etter dette? Planen i dag sier at det er mandag. Hver eneste mandag kommer ut selvfølgelig Stormen-serveren. Men da sa jeg at, ok, kan vi ta en livestream i stedet for? Jeg tenker kanskje vi kan ta oss og finne mending da, folkens. Hva synes dere om det? Jeg tenker at det er faktisk veldig ideelt å finne mending. Where is this? Hey! Se her, vet du. Nydelig kopites. Alle hadde ikke husket meg, men jeg Nordic Cookie var mye på Aske. Vet du, jeg husker deg Nordic Cookie. Jeg gjorde det. Du var mer eller mindre med på... Ja. Altså, du var med på nesten alle survival games vi har med nå. Du ser ikke at det er helt feil. Er Storm med? Storm med. Nydelig. Så lenge at Storm egentlig bare er her, altså, så går det helt fint. Marius følte å spørre om jeg har snakket med Even Ekstra, og fun fact, folkens. Jeg gikk på ungdomsskole med Even Ekstra. Eller Even, da. Som han heter. Så når han laget... Det som er ganske funnig med hele greien her, da, ikke sant? Det var at når han laget denne videoen som heter Her på Memos, det første jeg gjorde, det var å sende en mail til adressa. Adressa er den største avisa i Trondheim. Sendte jeg mail, og sa du at, hei, her er det en som har laget en hylles til en nærbutikk som vi har her på Sundland. Det er som er på ungdomsskole. Og så kom adressa og laget sak om det. Og så fikk jeg en sånn 50 000 visninger, tror jeg, på den uka der. Det var helt sjukt. Skal vi se, må du. Da er det på tide å finne dere siste her. Skal vi se, altså, er det riktig liksom? Eller er det bare helt tokefeil? Neida. Altså, her er riktig, folkens. Her er riktig. Sånn da. Altså, det er alltid en utfordring å finne meg, vet du. Altid. Hvis jeg tar også, skal vi se her nå her. Hvis jeg tar også går litt rundt her. Der, og så snur jeg meg. Og det er dit av det her, typ. Denne her, ja. Altså, jeg bruker det som regel er flink til å finne kista. Jeg merker det, så jeg bruker det som regel å være flink. Og ikke ta for gitt. Men denne her er jo seriøst sporløs å skynde. Hvis jeg ser sånn da. Det er en der. Det er en her da. Men da. Altså, må det være vanskelig liksom? Der var den. Nei, vet du. Nice. Og her finner vi gode saker. Her finner vi noe som gjør. Er det vits å ta med Prismarine Crystals, folkens? Skal vi ta med Prismarine Crystals? Er det noe vits? Jeg har egentlig ganske mixed feelings. Jeg tror ikke det er meningen av Prismarine Crystals. Skal vi ta med det? Skal vi gjøre det? Ja, ok, vi kan ta oss og gjøre det. Vi kan ta oss og gjøre det, folkens. Vi kan ta oss og gjøre det, absolutt. Og da, hvorfor ta Storm? Storm, der er du. Ha deg, kompis. Kaste ifra sånn her, og så satte vi torches ned, så dere ser litt rønne dere også. Og så drar vi hjem. Satte vi kursen direkte hjem eneste gang. Ja, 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 alle sammen gjør det. Nydelig. Konge! Aksel spør om hvordan man blir medlem. Du har en knapp rett under her som det står bli medlem på. Jeg mener det at det står rett og slett med abonner. Hvis jeg ikke er helt feil. Nei, den kan gå under vann. What? Bare hyggelig, Jakob. Bare hyggelig. Jeg synes det er veldig, veldig hyggelig å faktisk snakke med dere. Så ta gjerne og skriv så mye som mulig i chatten, for jeg synes det er kjempeartig. Det er egentlig det som er en av hovedgrunnen på hvorfor jeg skal streame for dere, folkens. Det er jo for å faktisk snakke med dere. For å vise at jeg er her. Det er Hypechef spør om hva er min favoritt Mario-karakter, og det er... Egentlig går jeg i Captain Marvel, men jeg tror faktisk det blir Thor, siden jeg er så sinnssykt fascinert over Thor med hammeren og lynerslagene og alt det som er. Jeg synes det er rå kult. Tony Stark føler litt sånn, den har alle sammen, for at den er så... Han er rik, han har Iron Man-suiten, ikke sant, så kan han gjøre alt fra himmel og jord. Rubik spør om jeg har spilt Valorant før, og det har jeg ikke. Der vet du, vi skal her. Vi skal her, vet du, og her har vi bare sødde øy. Jeg har ikke spilt Valorant før, det har jeg ikke. Er Storm morsom? Altså, jeg vet ikke om man kan si at den er morsom akkurat, altså, Storm, er det morsom? Har den vits på laget, liksom? Han sier ikke så veldig mye, det er det som er ja. Men,
Det som er greia da, det er at han er veldig kjekk å ha med å gjøre. For at jeg kan føle meg veldig sånn som dere nå, ikke sant? Dere er ikke på serveren nå. Så at det blir veldig, veldig løsende for min del. Skal vi se. Der da, klarte jeg det. Klarte dere det, ses første gang. Første gang, altså for real. Det er ikke så mange stacks med han der. Det går helt fint ut. Sånn, sånn, da får du bare følge meg. Farmer min også til Trondheim. Fantastisk fin by også av det der. Trondheim er en kjempefin by. Seriøst, så var det ikke Trondheim for meg. Da flytter jeg. Jeg pleier å fiske når jeg skal få meg meningbok, som tar meg sikkert en time superfiskesangen min. Ok, altså det er ikke noe dårlig det. Det er ikke noe dårlig i det hele tatt. Det er faktisk ganske nice. Skal vi se her nå. Jeg har med en blue circlebox også. Den er fra forrige gang, eller fra når jeg var ut på eventyr. Jeg fant jo enda en. Dette er jo også fra... Dette er jo fra forrige... fra sommervideoen. Jeg har ikke gjort egentlig noe mer siden det. Sånn, der. Kaste inn sten. Sten faktisk, kaste inn sand. Også alt det her. Skal ta oss og gjøre om til blocks. Jeg har byttet opp absolutt alt, folkens. Alt av iron. Vi kan gå i mine da, faktisk. Vi kan ta oss og mine litt her, faktisk i dag. For jeg har byttet opp alt av iron mitt. Jeg har faktisk laget lantern. Jeg har faktisk ikke heller, har ikke vist dere strip mine, så det kan jeg ta også vise dere. Jeg kan ta også vise dere strip mine. Philip sier at han snakket med en på Snap for noen dager siden. Veldig, veldig hyggelig. Jeg snakker som regel med en god del serier på Snap, det gjør jeg. Halla, jeg bor i Selbu. Det har jeg vært mange ganger. Som ikke til å spille Fortnite, det gjør jeg ikke. Dette er en Stormen server en livestream, så sier at jeg kommer bare til å spille på Stormen serveren i dag. Hvor har vi dørt? Det har vi her. Terrakotta, og så har vi noen andre tull som jeg ikke vet hva jeg gjør. Jeg vet ikke hvordan jeg skal ta oss og gjøre det heller. Heart of the Steel, så kan jeg smekke opp her. Det som er veldig nice da, er at vi kan ta litt mer item frames. Det er det her jeg bruker item frames mine. Det vet du. For at jeg liker jo veldig godt å bruke de her item framesen, og se at vi har noe sånn her. Vi har noe Heart of the Steel. Så kan vi jo bare ta oss og smekke dem opp her, og for eksempel her. Der og der. Og så kan de gjøre dem, jeg tror ikke de gjør noe særlig egentlig. Men også det er bare, jeg synes det er bare artig å ha med. Og så kan vi for eksempel ha her da. Mending av dem der. Ha noe annet liksom, som gjør en stor forskjell. Mest sannsynlig ikke. Nei. Nei, men den går egentlig helt fint. Den går egentlig helt fint, gjør det. Henrik er 20 år. Skal vi se, Golden Gods der. Nydelig. Vi gjør for mange goldblocks med oss, det gjør vi. Der. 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 Mer, hva skal vi gjøre? Hva skal vi gjøre? Hva skal vi gjøre mer da, faktisk? Redstone trenger vi her. Den kan vi ta og så bare smekke inn. Hva skal vi smekke inn da? Her, kanskje? Ja. Det gjør vi, og smokeren, den kan vi ta, og... Nei, altså, jeg vet ikke. Jeg vet faktisk ikke. Her, kanskje? Jipp. Og da er vi egentlig mer eller mindre ferdig. Tenker jeg. Tenker du rett? Ja, men se der. Halla, Brunstar. Halla. God mandag. Hvordan du trives i Lydstrøm, vet du? Jeg trives veldig, veldig godt. Fantastisk. Litt synd at jeg har stengt ned veldig masse nå, på grunn av korona, men før siden så er det veldig snart opp igjen. Selvfølgelig vet jeg ikke hva begynnelsen er. Stormen server en livestream, men Fortnite tunnel, Gamecraft, det er strategisk. Altså selvfølgelig ønsker du å klikke på en video hvor du har liksom Victory Royale og hvor jeg smiler. Broren min går på Meråker videregående. Fett, det Meråker har ikke vært i så veldig mye før egentlig, jeg tror jeg. Sjeldent. Sjeldent, ass. Jeg tror det er eneste gang jeg har vært i Meråker enn jeg har kjørt den dit fra til Sverige. Jeg har sett gjennom alle videoene til og med det som jeg laget for 3 år siden. Oh god damn. Oh god damn, du er hardcore kompis. Takk for det. Du er en veldig flink bygger. Det var du som fikk meg til å begynne å bygge. Vet du? Fantastisk. Kjempehyggelig. Kjempehyggelig. Det betyr masse. Det at jeg får muligheten til å inspirere andre, det synes jeg er veldig, veldig kult. Altså, her har vi masse andre ting, ikke sant? Det som tar egentlig veldig lang tid for min, eller? Det er faktisk sånn, bare sorter alt det der. Ting tar så lang tid. Alt det her, sant? Her. Team 10, jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre masse mer. Jeg bare smekker inn ting, liksom. Plasser hvor jeg tror på en måte det kan passe inn. For eksempel Obsidian, da.
Det kan jeg bare ta som en knær, altså, jeg aner jo ikke. Crying Obsidian, ta det her også. Jeg har liksom ikke en... Oi! Jeg har liksom ikke konkret, egentlig, plass for alt sammen. Oi, når jeg, når jeg åpner den, altså, ok. Og det som skjedde, ja. Skal vi se, hvis jeg gjør sånn som det her, i stedet for da. Det går fint. Fredrik med en rolig clickbait. Ja, altså, hvis alle andre gjør det, så kan jo jeg gjøre det, ikke sånn det fungerer, da. Vet ikke om jeg er så ide til å si sånt. Sånn, der, og så Coco Beans, Carrots, smekker opp her. Men jeg er veldig greit på å vise dere. Streetmind, på hvordan den ble. Jeg synes det at det ble, jeg ble veldig fløyd med designet. Jeg ble veldig, veldig fløyd. Storm, er du her? Eller satte jeg ned her? Jeg tror jeg satte jeg ned her, så. Det gjorde jeg. Veldig fint, veldig, veldig fint. Sikker Byåsen, jeg bor der, vet du. Jeg har ikke vært så veldig mye i Byåsen før, men det er fint der. Det er veldig, veldig mye av det som er i Trondheim er ganske fint, altså. Oi. 47 sand? Det var det jeg droppet av kjempe dunia, da. Det kallet Delphi, der. Garantert Delphi. Har du vært på Orkanger før? Det har jeg, gjennom hele oppveksten. Hva synes du er det beste med Trondheim? At det er fint der. Veldig fint, men det er veldig dødt, veldig stilt, det skjer ingenting. Det tror jeg er det meste av alt det. Skal vi se. Så da skal jeg ta også Visuker Supermann, som jeg er veldig greit på Visuker. Siden at jeg ble veldig fornøyd med designet. Det som er greia her nå, det er at det tar jo helt sinnssykt lang tid på å custom designe egentlig en helt, skal jeg si. Å gjøre alt det her på siden, det tar lang tid. Mye mer tid enn jeg har. Skal vi se nå, er den eneste aktivert, det er det. Sånn, og så aktiverer jeg den, og så kjører vi. Let's go! Yes, jeg er ikke flekkfyr, ja. Det vet jeg. Jeg har vært i London før, det har jeg vært en gang. Jeg var i London i forbindelse med EA, med Anthem-en, så jeg spiller Anthem for januar, det var to år siden. Skal vi se. Så da, folkens, da vi nærmer oss. Og sånn her, folkens, ble da designet på Streetmine. Og jeg ble veldig, veldig fornøyd. Jeg synes det var råstilig. Jeg slo opp en armorstand her. Jeg tror at det var det jeg hadde. Jeg hadde bare en armorstand. Så da ble det bare slått den. Laget et kjapt iron armor. Og brukte resten av armene på lanterns og chains. Chains, det her, er svindyrt. Altså, det er jo helt sinnssykt. Det går dyrt chainset. Men, ser det bra? Ja, det ser veldig bra ut. Eneste jeg har gjort det egentlig, eller eneste jeg har ikke gjort så veldig masse egentlig, men jeg tror jeg kanskje har begynt litt ned på den her, sånn at det skjer at det torcher seg. Her er det egentlig ingenting. Men fornøyd da. Fornøyd ble det, veldig mye. Har du vært i Holum Mandal? Nei, vet du, det vet jeg ikke. Jeg tror jeg har vært i Mandal, har jeg. Hallo Markus, styrte ikke du Oslo? Det samme, det gjorde jeg i to år, jeg var kokkelærling. Men jeg er ferdig med det, så var jeg utdannet kokk, og i starten av 2020 så satset jeg fulltid på YouTube. Men nå så har jeg jobbet i tre hele dager på en restaurant som ligger i byen. I Oslo. Er det noen fra familien din fra Orkanger for andre hjem? Det stemmer, Sindre. Det er det. Min morfar og slekta der er fra Fannhjem. Men jeg lurer på, skal vi ta oss og strip mine, eller skal vi ta oss og gjøre det? Altså, jeg trenger egentlig iron. Jeg må gire på å egentlig finne en cave, egentlig. Serveren er ikke single player, den er ikke. Dette har jeg nå på en server som jeg betaler 20 kroner i måneden for. På grunn av at det er så enklere å ha det på en server i stedet for. Wolfen spør, hei Konatov, hva skjer? Vet du, ikke så mye altså. Det er ikke så mye i det hele tatt. Men vet du hva jeg lurer på jeg skal ta oss til, folkens? Jeg ser at webcamen mitt, det er helt sinnssykt overeksponert. Altså, det er helt sinnssykt vilt på hvor overeksponert det er. Og det er derfor at webcamen er helt ute å kjøre. Helt talkie. Legg til ny kameramodus. Ingen videofilter, men det. Ny videomodus og lysstyrke. Kan ta litt av det med da. Altså, det er vel egentlig mer at... Altså, jeg er faktisk sinnssykt usikker. Jeg er sinnssykt usikker. Det er så vanskelig å forholde seg til akkurat det her, ass. Og med ene bare sånn liten touch, så kødder det seg til. Ja, det får gå her, det får gå her. Altså, jeg har ikke dør på å kroke mer med deg, men så lenge det ikke er alt for overvalgsmør, så går det egentlig helt fint.
Alt Magne, vinneren har jeg trukket. Vinneren av alt av Gilly som jeg har hatt tidligere, er trukket. Det blir skrevet, eller det blir svart på kommentaren til den som vant. Lag Iron Farm. Ja, det er ikke verst. Det kan jeg også gjøre. Det er jo ikke noe dumt i hele tatt. Har du ikke noen tips eller på, på den mest effektive Iron Farmen, eller? Som finnes i 1.16.2. Og ta gjerne også... Spis meg det. Ta gjerne også å bli med på Discord-gruppen min, folkens. Ta gjerne å gå i beskrivelsen og joine Discord-gruppa. Eller serveren. Så gjerne komme forslag der. Det har vært fantastisk hvis dere har gjort også. Det er jo derfor vi har en Discord-gruppe også, på grunn av at dere skal hjelpe meg med å komme litt med forslag og sånt som jeg kan ta oss gjøre. Kan du lage fiskehue på Discord? Kan du følge fiskehue på Discord? Nei, jeg tror ikke jeg kan gjøre det, ass. Det er hvis jeg kan gjøre det. Halla, brødde! Skjer man det? Altså, jeg får jo ikke skjedd... Hvor mange ser jeg her, men det går helt fint. Det går helt fint. Oi. Altså, min største frykt her, folkens. Min aller største frykt her, det er at jeg bare går rett inn i en lavapool, liksom. Hvis det er lava under meg nå, så blir jeg seriøst så lei meg. Altså, hva er IP-adressen til Microsoft-serveren? Vet du, den er ikke lansert enda, dessverre. Jeg håper at den blir ferdig før jul. Det er det som er deadline, før jul så ferdig. Så forhåpentligvis tidlig i januar 2021, så håper jeg at det er muligheter for å lansere den. Nei, men ser man det? Man har funnet en cave? Hey, som var så lang. Ja. Verdens lengste, folkens, her har dere et levende bevis på verdens lengste cave i Fortnite. Nei, i Fortnite, i Minecraft. Hør hvor lang den er, hæ? Helt sjukt. Men altså, jeg hører jo det også at det er lava her. Jeg tar og miner litt lenger her nå, så får vi se. Der kom det, vet du. Der kom det. Altså, jeg skjønte det. For det som er greit da, når du hører lava, det er det som jeg i hvert fall har erfart nå. Spesielt med å spille en god del på serveren her nå. Eller på stormeserveren, så er det at veldig mye av diamantene, den finner man rundt dem her. Den finner man veldig nærme i områdene her. Så skal vi se her nå. Oi! What? Hvordan gjorde jeg det? Hæ? Hvordan gjorde jeg det der? Så dere det der? What? Så dere det der? Hvordan gjorde jeg det der? Hva var det som gikk? Hæ? Jeg sitter i creative modus. Jeg fikk sånn meny, sånn. Jeg tror jeg trykket på F4. Altså, jeg vet ikke, ass. Jeg vet ikke. Det skjedde etter et annet. Jeg vet ikke hva som skjedde. Det var bare rart. Det har jeg aldri vært på det før. Det er som en nyttig Minecraft som jeg ikke vet. F3, F2? Nei. Da tar jeg screenshot, folkens. Da tar jeg screenshot. Ok. Ja, ja. Da vet jeg det. Then we know that. Skal vi se, jeg tenker at jeg skal ta så mange litt rundt her nå. Jeg tror ikke jeg kommer til å manne så mye mer her, altså. Altså, det som jeg ønsket å finne da, det var jo iron. Men hva finner man her? Jo, ikke iron. Skal vi se. Trykk på B. B er sånne ting. Nei, jeg tror ikke. Jeg tror ikke det hele tatt. Men det som jeg egentlig skulle ta og si da, det som jeg tar og gjør nå, folkens, er egentlig at dere kan gjerne ta oss og komme med forslag som vi kan ta oss og gjøre. Fordi det vi kan ta oss og gjøre er faktisk å finne melding, sånn at det vil jeg veldig, veldig, veldig gjerne ha på, hva heter det, elytran. Det vil jeg gjerne ha på elytran min. Så det vi kan ta oss og gjøre i dag er faktisk å finne elytra-bok. Det har vært nydelig. Så da er spørsmålet da, hva er det egentlig vi må finne? Skal vi ta fiske? Skal vi ta dra til The End og prøve å finne det der? Skal vi ta oss dra til Nether? Altså, jeg vet ikke. Jeg har ingen anelse. F1 av 4. Nei, det er ikke det. Nope, sorry, det er ikke det. Jeg fikk noe på i alle fall en meny da, som jeg kan da skifte mellom Creative Game Modes og hele pakka, som jeg har ingen anelse på. Skal vi se. Skal vi ta oss og slenge inn alt det andre her som jeg ikke vil ha.
Der. Sånn. Kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Folk sier at jeg skal fisk, ok? Fisk etter mendingbok, ja. Det tror jeg tar veldig, veldig lang tid. Og det... Håvard... F7, nei, jeg tror ikke jeg klikket på den, ass. Jeg tror ikke. F2, F4... Det gjør ikke. Sånn. Der, og så... Nei. Skal vi ta oss og komme oss videre, folkens. Skal vi ta oss og komme oss tilbake. Grand Levels og en Champ Burger. Chris Baltar, det er ikke... Ikke ille i det hele tatt. Hold F3, tap F4. Der, vet du. Der kom en F3, F4. Der har vi en, vet du. Det var den her jeg kom borti. Det var den der jeg kom borti, vet du. Det var det. Skal vi se. Var den her som fungerte, eller var den her som fungerte? Hæ? Er den genial? Er den genial? Og hvis vi vil opp igjen, folkens, følg meg nå. Whee! Dette er seriøst så genialt. Jeg digger det der. Sånn. Så enkelt er det å komme seg opp, og så enkelt er det å komme seg ned. Bam. Og så bare går rett ned her, og så kommer vi ned hit. Der. Og så kan vi ta også farme. Det jeg bruker egentlig farmen her til, er egentlig bare ikke noe reppere om her, for det er mending på meg. Det er mending på situasjonen min. Åja. Sorry, det er galt, folkens. Beklager, det var ikke meningen. Unnskyld. Unnskyld, unnskyld, unnskyld. Skal vi se. Nye game. Sorry, nye game. Beklager, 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 beklager. Jeg skal ta alle stedet, folkens. Jeg skal ta litt jobb på. Nei. Jeg trenger ikke å ta oss og gjøre det her akkurat nå. Jeg trenger ikke. Men hvis det er fisking dere er ikke inn på, så kan vi ta oss og gjøre det. Jeg skal ta visukker da. Jeg skal ta oss visukker. Hva er det her? Går man inn her, så går man rett opp med en gang. Nei, nå ødler jeg med å plassere en torch her. Jeg ødler han med å plassere en torch her nå. Kødde du med trynet mitt? Oh god damn! Altså, nå kjenner jeg på skuffelsen. Den her, ikke sant? Her har vi Soul Sand, som får deg til å flygge rett opp med en gang. Rett opp. Nei, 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 nei. Jeg har brukt så lang tid på å fikse det. Jeg har brukt så lang tid på det. Åh. Ok, men i alle fall, hoppe ned her, ikke sant? Veldig simpelt. Rett ned, sånn. Rett ned, og så var den her, som jeg ødela selvfølgelig. Flytter jeg rett opp. Men det går jo selvfølgelig ikke, hæ? Det går jo selvfølgelig ikke. Du ødela vannblokken. Ja, vet du, Daniel. I know. I know, Daniel. Jeg ødela vannblokken. Skuffelsen er stor. Skuffelsen er veldig, veldig stor. Skal vi se, da fikk jeg fått en donasjon fra... RSD? RSD? Vet du, høyt noe så enklere som... Are. Vet du, høyt noe sånn i stedet for. Det ble så mye hyggeligere om det bare er et are i stedet for RSD. Det er et are. Ødela vannblokken. Ja, jeg vet det. I know. I know. Slutt å fange meg. Men hvorfor den ikke kom opp, det er et godt spørsmål. Det er et veldig godt spørsmål. Den skal komme på i alle fall. Hvis jeg gjør noe sånn som det... Skal vi se her nå, hva? Hvis jeg gjør sånn som det her, ja, for det kan jeg selvfølgelig. Hvis jeg gjør sånn som det her nå. Sånn. Skal jeg komme opp. Men det gjør ikke det, skjønner du. Det gjør det ikke. Og hvorfor ikke? Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Den kom opp. Men ikke andre. Det er bullshit, ass. Det er bullshit. Ikke filtre, men tilpass. Sånn. Og så er det mulighet for å faktisk få lov til å fungere det her, eller? Please. Fungerte jo i sted, da. Det gjorde den. Det skal sies. Der. Og så... Prøve igjen. Jeg gir ikke opp, folkens. Jeg gir ikke opp. Jeg skal klare, folkens. Jeg skal klare det. Nei, det vil ikke. Tydeligvis vil ikke. Jeg vet ikke hvorfor Supersett ikke ønsker å gå igjennom her. Men... For videre... Donasjoner... Så er vel
måten å donere på i linken under i beskrivelsen. Yes. Ok, men tusen takk i hvert fall. Tusen takk. Ja, det sier jeg også, Rusty. Det sier jeg også. Når jeg går inn på her, ikke sant, på Streamlabs, og prøver å få den på nytt, ikke sant? Prøv den her. Prøv den, folkens. Ok, prøv den her. For KPTS donert gjennom Streamlabs. Men det her fungerer ikke. Det er bullshit, ass. Det er tull. Bare tull. Superchat. Text to speech disable. Den går fint. Disable, enable. Alerts, enable. Den der. Enabled. Open. Aha. Save. Alert box updated. Mhm. Prøv igjen, folkens. Prøv igjen. Der, vet du. Vær så god. Der fiksa det. Som jeg sier, jeg gir ikke opp. Tusen takk. Der kom en. Mathias. Skal ikke være enkelt, si. I det hele tatt. Skal ikke være enkelt i det hele tatt. Og Storm er tilbake der. Jeg har visst dere det. Nydelig. Som sagt, folkens. Som sagt. Så ønsker jeg å få tak i en mendingbok, så jeg trenger det til elytra min. Det gjør jeg. Men hva er den mest effektive måten på å få tak i elytra på? Ta gjerne og skriv det i chatten, folkens. Ta gjerne og gjør det. Husk å bytte Minecraft. Ja, jeg skal ta og gjøre det, Kingstown Scriber. Hallo, Vagera. Hallo, kompis. Hyggelig å se at du er innom. Der. Der, vet du. Nydelig. Sånn, vi står med der, og så finner vi takket det. Så skal vi ta og se her nå, folkens. Så skal vi ta og se om det faktisk er muligheter her nå. Om det faktisk er muligheter. Mats Larvold, tusen takk. Elvirona, tusen takk. Ta gjerne og skriv også noe i... Ta gjerne også og skriv noe i... hva heter det da? Donasjon. Ta gjerne og gjør det. Hvis jeg gjør noe... Fikser det ut. Jeg må fikse det her. Sånn. Nei, nå skal jeg ikke komme som dobbelt lyd. Halla Martin, halla. Kan du gjøre sånn at du kan skrive på Discord-serveren etter Fiskehue? Vet du, Fiskehue? Hvis du ikke klarer å skrive på Discord-serveren, så er det mest sannsynlig utvist. Og da er det bare å takke seg selv. Beklager. Jeg bare har det. Unnskyld. Det er ikke meningen. Eller jo, det er meningen. Samtidig så er det ikke meningen, men det er meningen. Hvis du er utvist, så har du rett og slett brytt reglene. Og det er ikke lov. You can't break the rules, man. You gotta stay strict to the rules, bro. Men, siden at du gjør noe, siden jeg er på livestream, så skal jeg ta oss og sjekke for deg. Jeg skal ta oss og sjekke. Jeg skal være så hyggelig. Men først må jeg bare komme inn her, siden at det er natt. Jeg ønsker ikke at noen creepers kommer hit, og bare eksplorer trynet mitt. Da blir jeg så lei meg, og kommer til å legge meg ned i fosterstilling, og begynne å grine. Og det vil vi ikke skal skje, hæ? Det vil ikke skal skje. Stormen. Server settings. Og fans. Nå trodde jeg... Nei, nå er Discord helt kråket til meg. Discord er helt kråket til meg nå. Jeg må bare ta av seg Discord her nå. Men ta gjerne, folkens, ta gjerne og så skriv i chatten hvordan skal vi ta oss og få tak i en mendingbok. Hvordan skal vi ta oss og gjøre det? Ta gjerne og så skriv det mens jeg skal prøve å finne ut dere her. Skiten her. Villagers, villagers. Ok, hva mener dere med villagers? Skal vi bare dra den villageren liksom? Eller hva mener dere vi skal ta oss og gjøre? Skal vi se om vi får opp meldingen heller?
får vi opp meldingen her nå? Fiske. Fiske. Ta villager, find village og breed. Hvordan gjør man det? Dere må være så skrive litt mer. Skriv litt mer, gi meg litt mer informasjon. Altså, jeg vet ikke. Bytt med en levelig village. Det håper jeg også, multimann. Det håper jeg også. Ta dem med til en båt og fakt huset ditt. Ja, det er jo ikke... Gi dem brød eller mat. Ok. Den er jeg. Ta en vanlig villager og sette ut en tailor. Aha. Ok. Jeg får se, jeg får ikke det Discord. Discord kommer bare fail to load. Åh, jeg er det pakka. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg aner ikke på hvorfor den ikke vil. Talerstol til du får med... Hva mener du med en talerstol egentlig? Hva mener du med en talerstol? Er det dere greiene som jeg har borte her, eller? Altså, det var det kult hvis jeg kunne laget et bibliotek, folkens. Laget et bibliotek innpå her, det var nice. Og så må vi få tak i noen villager her. Vi må putte en lekter foran noen villager, ok. Men det har jeg jo, har ikke jeg da. Det er helt til å kjøre, liksom. Det er vel en sånn som det... Ok, jeg tar med meg ting, ok, folkens? Jeg tar med meg ting her nå. Jeg må bare se hvor jeg har alt sammen. Dette er lekteren. Riktig, det er lekteren. Ok, du må putte en lekteren foran en villager. Den er grei, jeg vet hvor det er. Disker du til å kjøre for meg også. Yes. Bra. Jeg gjorde det nettopp til han eller noe. Jeg gjorde det. Er det noe mer vi trenger her? Vi trenger sikkert også emeralds. Det er 41 av. Ganske så sjukt egentlig. Skal jeg bruke opp alle dem liksom. Ta med båt der. Ja, jeg skal ta med båt der og bil her av det som er. Du ser enda med brewing stands. Slik er mange. Gi to villager masse poteter, så blir de... Ok, de gjør det. Aha. Ha det med Brynn, ha det. Ja, men det kan jeg ta oss gjøre, det er jo ikke en vanskelig task, helt tatt. Åh, jeg er tregg. Masse poteter, ja. Ja, men det kan jeg ta oss gjøre, da. Da kan jeg ta oss gjøre masse poteter i stedet for. Jeg mener du har ganske masse poteter også. Halla, Sony Beast. Halla. Der. Og så skal vi sjekke hvor har vi... Where do we have the food? Potato. Ta med to stykker, ja. 2-6. Og så den nærmeste villagen som vi har, det er vel der vi har... Den nærmeste plassen vi har villager, det er vel egentlig mer eller mindre... Ok, stille. Så må du putte foran og se om han har mending. Her har han ikke det, må du fjerne plasseren igjen. Ok, greit. Wow! Hva skjer da? Den er greit, just do something 01. 09 mener jeg. Jeg orker ikke å ta med at jeg... Ikke de... Begynner å spamme. Jeg orker ikke. Halla Frida! Halla. Båt der og bil er sånn tuter og bråk her. Jeg har faktisk jobbet i noen dager i Fredrikstad faktisk, hva da? Yes, nei, det ble en enkel utestengning av Just Do Something 09. Han vet veldig, veldig godt at det ikke er noe spam. Han vet den veldig, veldig godt. Halla Tage! Halla FQ! Halla, jeg har sett alle vennene. Veldig hyggelig. Halla bla bla. Marita, hvis jeg skal si, kan du si Leander, takk? Kan du si Leander? Men om du kjente å skrive igjen Leander, så vet jeg om jeg kjente å kalle deg Leander eller Marita. Vi får se. For det er sånn annet ditt. Halla, Liverpool-gutt. Halla. Det som er nærmeste, det er vel den virusen som vi har her.
Det som er greia her nå, det er om altså, jeg er veldig usikker på om det er en sånn librarian som det heter her. Det er jeg veldig usikker på. Fullt mulig. Vi får se. Vet du, jeg kan ta med meg faktisk båten her. Kan jeg ta og se. Det er egentlig også dumt for meg å ikke ta med båten. Får se. Kom igjen da. Martin, mann. Der da. Yes. Hallo, Felix. Kan du ta Woodland-mennesket? Vet du, jeg har ikke funnet det, Kristen. Jeg har ikke funnet det, altså. Så det blir ganske vanskelig, vanskelig å ta det. Raid det der, det har jeg gjort ferdig. Oh. Ja. Drit i å skyte meg. Slutt! Å skyte meg. Du også. Slutt med det. Slutt. Altså, jeg er jo så sinnssykt like keen på fight, vet du. Det er så mye greia. Jeg kan ta også XP'en da, til Diamond Pickaxe'en, for det trenger jeg faktisk. Der. Oi! Oh! Halla! Der kan du plutselig drite meg rett med. Ja da. Altså, hva i svarteste? Altså, jeg har ikke invitert dere. Gråe villager som springer etter meg. Masse mor, det er. Der, ja. Halla, meg nr. 8. Halla, veldig hyggelig at du er her. Takk for det, Ling. Skal vi se nå, folkens. Så da skal vi ta oss og prøve å finne... Da skal vi ta oss og prøve å finne sånn librarian. Altså, hvor er det størst sjanse for å finne det, folkens? Hvor er det størst sjanse for å finne det? Her har vi både, vi har brød, vi har poteter, vi har alt mellom himmel og jord. Skal vi se hvis vi tar oss og får litt oversikt da, folkens. Så er det, oi, der vet jeg, nice. Så har vi noen greier her. Om det er en librarian her, det tror ikke jeg. Helt ærlig, det gjør ikke jeg. Beklager hvis jeg er helt noob i dere her. Men det er fullt bra at jeg er ganske så stor noob også. Du kan gjøre hvem som helst til å være igjen. Ok, du kan gjøre hvem som helst, ok. Hvis du nå kommer hit, hvis jeg gir deg brød. Potet da. Vær så god. Og så tar du en potet. Ja, hvordan skal jeg gjøre det her da? Det er det du tok det i hvert fall da. Vær så god. Altså, jeg fatter ikke. Der, hva fikk jeg der? Bålen min, ja. Hva har jeg med det? Sånn. Gjør magi. Magi. Her er alteret for brød og poteter. Vær så god. Og se. Og så skal jeg gjøre da. Hva skal jeg gjøre da, folkens? Hva skal jeg gjøre da? Hei, Mina. Halla. Har ikke du tatt et raid? Det har jeg gjort. Sånn, slutt å være på å bry deg om den der. Der da. Hei! Gamle mann! Fortune 3. Ok, og hva skal jeg også gjøre nå, folkens? Hva skal jeg også gjøre nå? Sånn. Og så prøver jeg igjen, eller? Åja, ok. Det er sånn det funker, ja. Vet du, det er jo ikke noe ille i det hele tatt. Kom hit. Sånn, og så fjerner vi den der. Det får ikke du lenger. Get away. Nydelig. Produksjonivet. Aha, ok. Så det er sånn man gjør det, ja. Skjønner. Den der er jo ganske oppe. Ja, ser du den der? Det er ganske oppe, sant? Det er sånn da, så blir du transportert igjen. Haha, genialt. Ok, kom igjen da. Mending. Vet du, du må ikke skuffe meg, altså. Du må ikke skuffe meg. Sånn. Pinnefarpods. Oi. Altså, hvorfor har vi ikke det her, folkens her? Hvorfor har ikke vi det her? Mending! Woohoo! Vi gjør det, folkens. Vi gjør det. Asj, uke! Jeg glemte å ta med bok, da. Nei! Jeg trenger en bok! Hvordan skal jeg finne bøker her da, med å crafte til å begynne, hva? Du blir der! Hvis du blir der, så kommer jeg til å ta der! Nei, det kan jeg ikke si. Skal vi se, har dere noe wood, eller? Altså, noen av dere poteter her må ha noe wood, da. Karja, det er det ikke, vet du. Nei. Skuffende. Veldig. Steng inn videre, sorry. Sorry. Jeg må stegne inn. Godt poeng. Jeg er dum.
Nei, jeg er veldig dum, folkens. Jeg skjønner at enkelte av dere også sitter sikkert hjemme der på å rie dere, på å ruske av dere håret. Hva er det for deg? Jeg er så dum. Var det du som hadde mening, eller? Kiss. Du hadde mening. Tar du også sending? Sånn. Altså, hvis du stikker av. Jeg kødder ikke. Da får du aldri se dagslys igjen. Du får aldri se dagslys hvis du stikker av. Nei, ta det der istedenfor. Eneste du får. Sånn, der. Vær så god. Nydelig, kosegøy. Snakkes vi. Ha det bra. Ok, heldigvis da, så er det jo så veldig langt unna. Kjøp bukser for å ødelegge den. Aksel, ja, men. Aksel, my man. My freaking man. Se her. Altså, hvis du, tenkte dere folkens, tenkte hvis jeg ikke hadde dere folkens her. Tenkte dere hvis jeg ikke har hatt dere. Skjønner dere ikke hvor tapt og ille det har vært, eller? Det ikke hadde dere. Altså, jeg har vært stille ut, da. Der. Dere er jo 100 ganger smartere enn meg. Der. Og vi får tak i én meningbok. Altså, det her sier, ass. Det her sier. Det her jeg sier. Men hvis jeg ønsker å ta med meg han her poteten her, da. Han her poteten her, hvis jeg ønsker å ta med han hjem. Hva skal jeg da gjøre, da? Oi, se her, da. Hva skal man gjøre hvis jeg ønsker å ta med meg to sånne poteter sånn her hjem? Og så kan vi bare, vent da, sånn. Potet her, potet her. Kan vi lage liksom en sånn kidnappingsvei, liksom? % idiotsikkert. 100% idiotsikkert. Å, herre er jo lættis. Herre er lættis. Nei, det er elektrisk kødda. Fiskehue, Discord vil ikke til meg. Det står at den ikke kan. Det står at det fade to load på alt der nå. Jeg får ikke noe å snakke med den eller noe som helst. Bruk båt vi skal ta med Mr. Minning hjem. Ja, jo. Altså, jeg tenkte jo det at den her potet-trailen her, som er 100% idiotsikkert. Jeg tenkte at det kom til å fungere. Jeg tenkte at det her kom til å fungere, men det gjør det masse nylig ikke. Hvis jeg får med denne poteten her da, hvis jeg får med denne poteten her hjem. Så tror jeg nok det skal gå fint. Men spørsmålet her nå, at hvis jeg dreper en av denne fyrene her. Kommer han til å slite? For det tror han nemlig. Der da. Altså. Hvordan skal jeg få med deg hjem da? Vanja potet ass. Fungerer der, kjenner helt å fungere. Please, i alle fall. Køv, jo. Altså, jeg tenkte kanskje ikke å dytte den, men han spiser med poteter at det går ikke å dytte den. Ikke mulig. Sorry. Det er hakket mulig. Sett deg i båten og kjør. Ja da! Folkens, dere, altså, dere er helt... Fantastisk. Mister Mønning er jo. Mister poteten er. Ikke gav Creepers, ass. Ikke gav Creepers. Men hvis jeg tar... Nei. Altså. Ikke skje, folkens. Ikke skje. Ikke skje. Ikke skje. Snu dere. Ikke skje bare her. Nei. Altså, ta... Du, det er en potte. Det må du holde ut, da. Der da, jeg begynner å slå han der, han blir inn og pisser på han, ja, se der da. Ja, han skudde jo prisen han, jeg slo han, jeg skulle slå zombien, så skudde han prisen, er det din feil? Der da. På grunn av det så satte han jo prisen han, den typen der. Han satte jo prisen. For en tulling. Ok, men kan jeg ta og så ta med meg lekter nå? Forsvinner den ikke da? Hvis jeg gjør sånn her nå, ikke sant? Hvis jeg tar og gjør sånn her nå. Og har lyst til å... Hvis jeg har lyst til å ta med den her nå da. Forsvinner den ikke da? Folkens, forsvinner ikke han der da hvis jeg tar med lekteren?
Å, herregud, altså, dere aner ikke hvor mye nervøs jeg er nå for at den her forsvinner, ass. Dere aner ikke hvor nervøs jeg er for at den her poteten her forsvinner. Å ta med en sånn gjerrigknark som dere her er jo livsfarlig i seg selv. Å kidnappe. Nei. Skal dere ikke prøve å logge inn på Google på Discord i Google? Ja, det kan jeg ta og se. Det er ikke romt, altså. Det er ikke romt. Om jeg spiller på hardcore, vet du? Nei, det gjør ikke det. Da tror jeg rett og slett har dødd rimelig fort. Altså, ikke litt fort gang heller. Jeg tror det var så sinnssykt fort. Det som er greia her nå, at jeg må jo ta oss og kjøre hele veien rundt. Nå er jeg jo. Flix Division spør om det her er en server jeg kan joine. Ikke ennå. Hey! En donasjon. Nei! Og så kommer det bedre meg en sånn tulling som den der å ta fra meg han fyren her. Med Triden og greier også. Åh, du altså. Din jævla potet. Ja, du ja. Sånn. Kan ikke bare... Takk. Og du. Nå må jeg få med meg den poteten hjem. Du, satt deg i båten nå. Din potet. Satt av meg. Takk. Og så kjører vi. Takk. tusen takk for donasjonen til han... Raketak Devit. Donert C.K. Hva for noe? Tjekkes i kroner. Ok. Hvorfor er det noen som tjekkes i kroner? Det aner ikke jeg. Tydeligvis fungerer det også. I guess. Aha. Skjønner jeg. Tusen takk. Yeah boy, good stream. Altså, jeg vet ikke om han er stuke eller, vet du. Jeg aner ikke om han er stuke eller ikke. Oh, shit. Thank you so much for 4 Norwegian kroners. Or 10 Czechies. I really appreciate it. I really do. You don't need to donate, you can only watch the stream, and you can, of course, comment in the chat. If you wonder where I'm from Norway. You can probably hear on the Norwegian, I mean English as well. Sånn, da er vi tilbake. Da er vi tilbake her nå. Sett nå kursen direkte dit også. Men da får vi tak i med oss villagers også, folkens. Det er nydelig. Du må bruke pisten og blocks for å få den oppover blokk. Hva mener du med det, Daniel? Hva mener du? Ok, vet du, nå, folkens, nå begynner vi å snakke gresk her. Jeg forstår ikke. Ikke begynner å snakke skikkelig gresk. Du kan gjøre, i fremtiden, du kan gjøre han til zombie og få han til liv igjen. Og så får du ned prisen hvis du gjør det nok ganger, så får du mening for en bok og en blokk. Ok, det er sjukt. Det er sjukt. Det er faktisk helt sjukt. Kristen, jeg kan hele tatt så og midlertidig... Blokkerer deg for spamming. English on point, yes, yes. Ja, du vet, når man har en verdensmester som heter Petter Solberg, som er fra Norge, så må man jo være litt stolt. Sånn. Det må ikke være vanskelig. Du må ta oss og komme meg hit, ikke sant? Ta oss og komme meg hit. Selvfølgelig, jeg svarer, Isak. Selvfølgelig. Selvfølgelig, selvfølgelig. Kondisgamer, vet du, jeg kjører old school, jeg kjører alt, jeg har haukeblikk. Over chatten. Kom igjen da, din potet. Vet du, hvis du ikke oppfører deg på ødeøya mi her, så er det med å gjøre dem til en shishkebab. Jeg kudder ikke. Jeg satte og legde deg på bålet og grillet. Helgrillet villager. Men hvordan, hvis du må oppover med villager, så må du bruke pissen. Hva mener du med det? Ja, du, bare gå inn der, du. Bare gå inn der, sånn. Og så, stjær du blocks? Stjær du den der? Din tøffel. Takk. Ånda, ass. Jeg vet ikke hvor den tok den fra, eller, vet du? Å, jeg vet ikke hvor den tok den fra. Men takk, veldig, veldig hyggelig. Nå har jeg mening, flits. Nå har jeg mening. Nå har vi mening. Det er seriøst helt
Fantastisk. Ingenting, folkens, er bedre enn å få seg av mending. Altså, jeg aner ikke heller, men vi får se. Følg meg nå. Ok, jeg har lytter han. Sjekk hvor lite vi har igjen på den her. Hvordan fikser vi den? Jo, det går jo ikke an. Vi må ha mending, ikke sant? Vi må ha mending. Så det jeg skal ta oss og gjøre nå, er rett og slett også å baile til anvil som vi har her. Hva mer trenger vi? Vi trenger bare det, ok? Sorry, jeg er så noob på Minecraft at det er helt... Altså, jeg er helt tåket, det er helt bort her, liksom, når jeg kjenner til Minecraft. Av sånn enchantments og... Nei, glem det. Bare ikke engang prøv. Slenger meg ut nå, hæ? Slenger meg ut nå. Potet. Ok, sånn, der. Herlig. Altså, det er flott, altså. Jeg vet ikke om jeg kan forklare, folkens, hvor happy jeg er. Jeg aner ikke om jeg har mulighet til å forklare dere hvor happy jeg er for å faktisk ha formending på livet av meg nå. Og nå, folkens. Det kan ta fiks eller utdra med Phantom-mobilen. Ok, det gjør det, ja. Men da må vi ikke ha søv på sånn 100 dager. Halla, Mr. Volt. Halla. Det har jeg faktisk ikke hørt om, eller? Mr. Volt. Det har jeg faktisk ikke hørt om, da. Det var bekreftet, det var det. Engelsk, ja. Fett. Vet du, det er alltid... Jeg kødde ikke. Ei, drit dere. Det er alltid kult å se norske folk som driver på engelsk. Så kommer vi innom. Det synes jeg er råkult. For eksempel Marre nå, bare en TM. Dritkult. Synes det er så kult at faktisk norske folk ønsker å, eller, å satse på engelsk, synes jeg er dritkult. Jeg glemmer det. Hvis du skal få lavere pris på villagen, så må du skru på hard difficulty, eller spille villagen dø. Jeg vet ikke hvilken difficulty jeg spiller på. Jeg aner ikke. Nordavind med straight face som sier at han er glad for formending. Ja, men altså, jeg mener, jeg kødde ikke. For real, liksom. Jeg mener det. Jeg er seriøst helt... Altså, sorry hvis det ikke skjedde som jeg mener det, men jeg faktisk mener det. Altså, jeg er faktisk så sinnssykt happy for å få formending, at dere aner ikke. Ja, nettopp. Jeg er norsk, må snakke engelsk. Akkurat. Men samme er det akkurat med Marien Temo, han er jo norsk han jo, ikke sant? Men han snakker på engelsk, det gjør kjempebra. Og det er så kult å faktisk se norske folk som gjør på engelsk, som gjør det bra på YouTube. Det er... Altså, det er så tøft. Det synes jeg er steinkult. Hvem er uten at du banner meg? Altså, det her er en server som enda ikke er åpen, på grunn av at det er en kode som koder serveren. Siden at det er en som gjør det, så tar det den tid, og alt er kodet fra bunnen av. Så det tar litt annen tid å gjøre det, altså. Så beklager bare det. Jeg vet ikke om jeg ventet veldig, veldig lenge på det. Men sånn er det. Altså, jeg ønsker bare alt det beste for dere å gjøre det. Hvis du tar og får en zombie til en annen, så blir det en zombie-villager, og så kaster du seg så på. Altså, det her, ikke sant? Det her blir rett og slett gresk for meg, ass. Det her blir gresk for meg. Jeg hører deg, fiskue. Jeg hører deg. Vi skal prøve her nå, ok? Jeg er litt usikker. Vi får se her nå, da. Må jeg ha elytrene i hånda, mens jeg tar... går det an, tror jeg? Må du være på trynet mitt, liksom? Kan du flytte? Der da, takk. Må jeg ha elytrene i hånda? For å fikse den? Eller går det fint å bare ha den her? For jeg har jo ikke sånn, jeg har chestplaten som er mending. Det vil jeg egentlig ikke ha, men den har protection i ved. Det er den beste chestplaten som jeg har, så jeg får bruke den. Du burde enchante elytra med unbreaking før du tar mending. Ja, men det som er greit, jeg kan jo ikke enchante en elytra. Det går jo ikke i det hele tatt. Ha en hånd, ja. Ok. Den er jeg. Jeg må jo få tak i breaking, sant? Altså, jeg skjønner jo det at jeg bør ha en breaker på. Det skjønner jeg veldig godt. Du må ha den på deg. Jeg har den på meg. Ok. Hvordan får jeg opp sånn at jeg ser hvor mange durability den har? Er det F3 og H, er det? Nei. Jo, ikke da. F3 og H får jeg opp en durability, ikke sånn da. Jeg mener det sånn. Hold de offhand. Fikk den da? Jeg tror den gjør det, ass. Venstre hånd. Altså, nå ble det mye forslag her. Der da. Nå fungerer det, tror jeg. Vi må vente til det kommer litt mer. Folk sier ha den på deg. Og folk sier venstre hånd, ja. Hvis jeg bruker den her nå, så kommer den til skretten sammen, ikke sant?
Og så er det sånn. Ja, ja, det fungerer det her. Det fungerer det her. Ja, ja, det gjør det. Der, ja, nydelig. Ok, så har han i offhand, så har vi det. Den her er lootintry da, for han har alltid sagt også. Men, da folkens, da blir neste oppgave vår, det er å finne Breaking 3. Eller få tak i Breaking 3. Så jeg tror vi må dra tilbake egentlig og kidnappe en ny sånn potet. Nå da, ettersett. Men mens vi venter da, mens vi tar oss og venter på det her skjer, så skal jeg bare ta oss og gjøre noe kjapt der inne på Discord. Oi. Det var ikke meningen. Gjør sånn. Server settings. Vi får se om Discord fungerer da. Fiskehue, du er ikke banna du. Du er en helt normal spiller her du. Du er ikke muta, du er ikke banna, ingenting. Fiskehue, du er ikke ingenting. Ingenting. Jeg lover deg, beste tipset er å søke på YouTube og lage en drit på Enderman Farm. Vet du, det er det jeg ønsker. Frazy, jeg har skjedd på deg. Det er helt sinnssykt, ass. Det er helt crazy. Jeg har skjedd det. Nei, men halla, Remnokim. Halla. Veldig hyggelig å se deg inn i henne. Altså, jeg tror ikke jeg kan imponere deg med byggingen min, men... Men det har jo vært litt morsomt, da. Eller det er faktisk morsomt å ha deg inn her, også. Gjør Wisp lager den beste underformen. Nice. Da får vi mulighet til å se det. Hvis jeg kaster inn den der, og alt det andre med arrows inn her nå, så har jeg vært prima der, ass. Oi! Sorry, jeg var ikke meningen til å ta den på den. Nei! Skal jeg ta på den? Hvor er det jeg har? Der da. Snart, folkens. Snart nå. Snart nå. Der, ja. Så kan vi ta oss og gjøre det. Vi må få tak i Breaking 3. Hun stiller ned sånn hjemmekoselig. Det ligger best faktisk etter moderne. Ja, men det er hyggelig. Altså, det er veldig, veldig hyggelig. Det er veldig, veldig hyggelig. Altså, jeg er ikke så veldig glad i moderne igjen, liksom. Fordi at... Veldig mange... Altså, det er jo kult selvfølgelig. Det er jo fint å se på. Men det blir så... Jeg er så mye glad i mer sånn små detaljer og alt det der. Det er jeg glad i. Er det stream i stedet for ny video i dag, eller er det videotillegg? Vet du, Peron, det er, som jeg har sagt i noen episoder tilbake, så sa jeg at jeg ønsker å ha en livestream på hvor vi kan ta oss og finne mending. Og det har vi jo klart. Med fantastisk hjelp av dere. Altså, det er seriøst helt sinnssykt. Det er så fantastisk. Jeg er så takknemlig, og jeg er så glad for dere her. Jeg er så sinnssykt takknemlig for dere her. Å hjelpe meg som er... Den største nuben i Minecraft. Jeg postet linken til Discorden i chatten. For det er dere som ønsker å joine den. Onyx spør om hva jeg gjør nå egentlig. Nå tar jeg også farmen til henne så jeg får maks på mendingen her. Så at den er fullt reparert. Og så må vi ta oss og dra tilbake igjen. For da skal vi ta oss og få tak i Unbreaking 3. Der da. Nydelig. Og da er det bare tilbake. Det er bare å springe tilbake da. Skal vi sjekke hvor har vi brød. Det er vi der. Eller potet. Brød. Potet. Brød. Halla Carl. Halla Jørgen. Halla Mikael. Det går fort også, altså. Det gjør det. Hvis du har Inspiration 3, så går det fort også, altså. Det gjør det. Men det er litt chill og ikke trenger å gjøre noe som helst, eller datt. Der. Jeg skulle ha tatt med Fireworks, altså. Jeg skulle ha gjort det. Jeg lurer på hvor mange Fireworks har, egentlig. Jeg tror ikke jeg har så veldig mange. Vi tar med i alle fall den her, da. Stikker vi tilbake. Vi må ta med oss... I hvert fall, vi må ta med oss igjen. Vi må gjøre det. Det er sunt å ha på nedklart 70.000 subs. Det har vært nice. Det har vært dritkult. Det har vært så fett det. Men som sagt, vi må tilbake. Og så må vi ta oss og hente mer av denne potetene her. Hva skal vi ta med oss, folkens? Hva er det vi skal ta med oss videre tilbake til villagerbasen? Vi skal ta oss og kidnappe dem.
Hva er vi skal ta med oss? Storm, hva da? Hva er det som blir infiltrert? Nei, villagers. Der, altså, jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det her, vet du. Jeg aner ikke. Tenk at det er sånn, jeg vet ikke, vet du. Aner ikke. Bøkene kan vi ta med. Lektene kan vi ta med. Min som er her. Just a something, 09. Vær så still. Ikke spam med musikk. Vær så still. Du trenger ikke å gjøre noe spes. Ok, skal jeg ikke ta med Lee da? Skal jeg ikke ta oss til å ta med deg? Astrid spør om jeg gjør noe utenom YouTube. Jeg er utdannet kokk. Jeg har jobbet nå i 3 dager. Før alt ble stengt igjen. Planen var å jobbe i hele november og hele desember. Men ok, jeg tar med lektaren. Vi har lead. Hva mer? Hva mer trenger vi å ta med? Det må jo være et eller annet, liksom. Det må jo være noe mer vi kan ta med, ikke sant? Liker du Abitur? Det gjør jeg. Veldig glad i Abitur. Daniel, jeg tar også publisere linken her, i chatten til Discord der. Men ok, greit. Det er veldig greit. Da tar jeg med det. Skal vi se, jeg vet ikke hvor jeg fikk spruce... Hvor fikk jeg 64 spruce labs fra, egentlig? Hvor jeg tok dem herifra? Jeg vet faktisk ikke hvor jeg fikk det. Jeg vet ikke, aner ikke. Nå står det helt sitt her. Jeg aner ikke. Men vi skulle ha gjerne hatt litt mer fireworks. Hva lagde jeg det, egentlig? Hva lagde jeg fyrverker, folkens? Hvordan lagde jeg fireworks igjen? Ok, damn, kødde. Altså, husker jeg det? Sånn? Der, ja. Nice. Ok, kødda. Jeg husker, folkens. Jeg husker. Jeg husker det. Vi tar med oss sånn her, og så har vi en båt, eller? Det har vi. Nydelig. Så kan vi ta med oss for ferie, sikkert. Ta med oss to, sikkert, kanskje. Ta med oss to båter. Krutt og papir. Alt man trenger for å bli happy. Krutt og papir. Yes, sir. Hei. Må vente til det blir natt, ok, sånn. Her, ja. Du må ta med deg mat. Ja, det har jeg. Jeg har veldig mye mat. Nei, jeg har ikke konfigurert Nightbot ennå. Det har jeg ikke gjort. Jeg skal begynne å bli flinkere på løsningen, folkens. Det skal jeg ta og se. Ok, er vi klar? Let's go! Nei, vil jeg ikke lunsje? Det er greit. Let's go! Hva så skjer nå, da? Hvorfor vil jeg ikke sende ut... Hæ? Der da. Ok, kødda. Nå husker jeg. Sorry. Beklager, folkens. Beklager. Det er jeg som er noob, som dere vet. Nei, en noob. Men det vet du ikke veldig, veldig godt. Det vet du ikke veldig, veldig godt, da. Vi må få tak i oss en... Vi må få tak i oss en villager som har... Unbreaking. Der, ja. Fett! Da kan vi ta den hele julenissen her. Etter deg. Sånn, så må du bare gå dit, ikke sant? Gå dit og gjør den en sånn hemmelige greie, ok? Sånn, vær så god. Gjør magi nå, ok? Gjør magi. Sånn. Do your thing, hæ? Do your thing. Helt til å takle å bygge survival, er det så ork og samme ting å bygge uten både free creative og veldig... Her skjer den. Absolutt. Men, kan ikke du ta oss og være et samarbeidsvilje? Ta oss og... Fiks det der. Der da, takk. Du måtte bare fjerne den, ja. Quick charge. Altså... Synes du at det ser morsomt ut, eller? Thank you. Pursing.
Nå er det mye tulpa her, kompis. Nå er det veldig mye tulpa her. En tullball. Der, ja. Fortune 1. Altså, Breaking 3, er det rakettforskning for deg? Tydeligvis. Kom inn da. Der. Blast protection, ja. Du gir jo meg absolutt alt, du, som jeg ikke vil ha. Ikke noe protection, ja. Bare dere tuller her. Åh, oh, hva er det for noe? Chanelling? Hva er chanelling? Chanelling. Enchantment. Trident enchantment that produces lightning. Ok. Den er det. Det er sikkert bra den nå. Sånn. Altså, han gjør seg vanskelig, han. Han gjør seg vanskelig med vilja, den typen der. Der da, jeg skulle også si at du var flink, men det var du ikke helt tatt. Nei, men se der, halla Nykvist, halla. Skal du gjøre det? Altså, her er fitt frem, altså, her er fitt frem, første mann til Mølla. Urbreaking 3, my man. My man. Thank you. Ta med deg. Vi tar med han. Nydelig. Og så tar vi med oss en til. Ja, fantastisk. Altså, Harry er jo fantastisk, ja. Men, altså, hvordan skal jeg ta med han her, da? Sorry, altså, jeg trenger bare en nok, liksom. Jeg trenger bare deg på båten. Nå. Der ja. Sånn. Drar på eventyr. Trade man som ikke mister trades. Ja, men jeg har jo ikke noen trade man da. Det er mange 9 emeralds liksom for det her. Jeg har jo ikke 9 emeralds jeg har tatt heller liksom. Men hvis jeg tar med lekteren og forsvinner da. Det gjør vi fiskue. Ha det godt. Veldig glad du var inne om. Det går bra med PC-en min, kompisgamer. Det gjør det. Men jeg mister vel ikke enchantmentsa og greiene her hvis jeg gjør det. Om du ødelegger den. Ja, må jeg legge den da. Ok, da kan vi ikke ødelegge den. I det hele tatt. Jobbet du på Egon på Solstiden, Trondheim, før? Nei, det gjorde ikke jeg. Men han er en kompis som gjorde det. Han er en kompis som jobber her. Jeg har ikke jobbet innenfor noe fast food. Altså, nei, nei. Jeg har ikke jobbet ingenting innenfor noe fast food shop eller sånn. Som Egon eller Mac-en eller alt det andre der. Halla Teref, halla. Du, akkurat nå så skulle jeg fikse Unbreaking 3. Det fikk vi til, men så selvfølgelig så gikk det til da. Siden jeg er en newbie i Minecraft, og klarte ikke akkurat det. Sånn. Men da ta med deg igjen da. Da gjør vi det. Da tar vi med han hjem. Let's go, se bare. Vi kan ikke spille en Fortnite-runde akkurat nå. Ikke i dag. Jeg tenker vi tar og kjører på med en Fortnite-livestream en annen dag. Det har vært veldig kult. Det har vært veldig, veldig kult også. Men nå skal vi ta oss og dra tilbake. Jeg vet hvor du skal for å komme tilbake, ass. Farfaren min eier alle egoene i hele verden. Er det han med, han eieren av Egon heter han med Bart da. Heter han med en sånn skikkelig trønderbart. Jeg husker ikke han heter det da, heter han en trønder. Nei, Reven. Nei. Ikke helt tatt. Det er kult igjen nå, Thor. Det er veldig, veldig kult. Jeg har faktisk en Egon 3 minutter utenfor døra her, faktisk, her. Egon her, Lillestrøm. Har du hatt GTA-livestream før? Dette er første streamen min. Om jeg hadde det før? Ja, har jeg hatt det før, men det har jeg ikke. Altså, det som jeg bruker å gjøre med livestreamen min er at jeg arkiver dem. At jeg ønsker at livestream skal være ferskvare. Som vil si det at...
At jeg vil at folk skal se på livestreamen når det foregår, ikke i ettertid. Egon er ikke fastfood. Sammenlignet med andre restauranter så er Egon fastfood. Det er det. Men, selv om jeg sier at det er fastfood, så trenger det ikke å være negativt. Det er det ikke helt godt. Altså, forstå meg rett, Egon har mye bedre mat enn Mac'eren, Burger King og alt det andre der. Det har det. Mye bedre. Og så har de selvfølgelig mye bedre, for eksempel sånn Casa Mia, noen italienske restauranter, ikke sant? Egon mye bedre enn det. Italien og alt det andre greiene der. Men jeg vet i alle fall veldig mye på hvordan Egon driver, og på hvordan han lager maten sin og sånn, for at jeg hadde en kompis som har jobbet her. Så jeg vet veldig mye om Egon sin driftprosjektene. Skal vi se. Da får ikke du bare føle deg sånn hjem, ass. Gjør det. Vi har en annen zombie til deg også. Hvor han var, vet ikke jeg. Han var her. Han gikk opp hit. Han kødda litt oppi her. Og man stakk av. Vet du, det er fullt mulig han gjorde, altså. Det er fullt mulig han stakk av. Jeg håper ikke han gjorde det, fordi at hvis ikke så kommer han til å slite. Han kommer sikkert til å dø. Av sult. Men det er ikke mitt problem. It's not my problem. It's not my problem, vet du. Men det vi kan ta oss og gjøre nå, da, det er at jeg har jo ikke emeralds. I det hele tatt. Nei. Ikke helt tatt. Har hele to syke, to emeralds. Jeg tror ikke det er muligheten til å endre på det, man kan si det sånn, ass. Det tror ikke jeg. Så jeg tar og chilleren. Jeg i alle fall vet at jeg har dem her nå. Jeg vet at jeg har den billetsjonen her nå. Så da får de egentlig bare ta oss og være her. Så lenge de har vært til å orke. De har sikkert stikket av og druknet, eller blitt drept av noen andre. Altså, jeg vet. Men, lettis, absolutt. Helt ifra han får en breaking 3 på den der. Vi må ha med rockets, egentlig. Får det. We do. Og så får vi ta oss rundt frem med rockets, da. Jeg vet ikke hvor er det rockets, egentlig? Nei, det kanskje. Der, da. Sånn. Nydelig. Men, vi har i alle fall gjort det som jeg sa vi skulle ta oss gjøre. For noen episoder tilbake, så sa jeg jo det at det ble veldig, veldig kult om vi kan ta oss og kjøre på en livestream. Vi tar oss og finner mennene sammen. Og det har vi gjort. Det er jo egentlig, altså, superbra. Fullført. Så enkelt og greit. Da har vi gjort det som vi skal ta oss og gjøre. Det er også ganske sulten. Jeg skal ta oss og begynne å lage middag. Gleder meg til, for jeg er faktisk veldig, veldig sulten nå. Jeg var på trening rett før jeg kom hit. Kom inn i døra en halvtime fra startet. Så da, folkens, ser jeg veldig, veldig mye frem til neste gang. Jeg gleder meg faktisk veldig mye til neste gang jeg streamer også. Det er kjent å bli veldig, veldig kult. Åh, jeg gleder meg. Streamer jeg sikkert en halv time. Det tenker jeg nok for gangen her. Så snakkes vi, for dere har en fantastisk fin dag videre. Fantastisk mandag videre. Så håper jeg at jeg gjør mandagning litt enn bedre. Alright. Okay. Ha det.